så blir verden betydelig enklere, for vi slipper å ta hensyn til nyttekurvene. Det er litt viktig at dere kan lite grann om den sammensetningen som vi får til. Spesielt ikke nødvendigvis om investorene, men hvordan vi får å komme fram til det effisiente settet. Spesielt så må dere vite litt om variansformer og identifisere hvor vi får risikoreduksjonen ifra. Det skulle være helt klart ifra mine forelesninger. Jeg tar også med meg den løsning vi hadde med diversifisering, som et annet veldig viktig ledd. Og hvordan er det vi da kan få til å havne på denne her rette linjen utover i diagrammet, altså kapitalmarkedslinjen, så klarer vi, i stedet for å sitte med hele markedsporteføljen, så klarer vi å oppnå dette kanskje gjennom å sitte med 15, ja det er litt for lite altså, 20-25 verdipapir. Det er på grensen. Fordi du må ned på den linjen der, for det er kun den du får kompensasjon for. Det øvrige som du kan diversifisere bort ved å sette sammen aksjer, det får du ikke kompensasjon for. Aldri. Gjelder generelt. Derfor så er det galskap å gå og kjøpe enkelte aksjer. Du må sitte i en portefølje. Og det er her problemstillingen min da kommer på. Disse her som oppmodes til å starte sine egne bedrifter, ikke sant? Det blir stort sett eneeiere, og det eier kun i det selskapet, for de plasserer sin kapital der. Og tenk gjennom risikoen de har. For de har hele risikoen. Ikke bare 35% av den, som denne studien her viser. Derfor så litt skeptisk til denne hobby-reklamen. Men det kan nok også være. Jeg har aldri hatt noe sånt for å hoppe ut for store fjellvegger selv. Så. Derfor er jeg skeptisk utgangspunkt. Ok. Tilbake igjen da til kapitalverdimodellen. Som det er rett og slett en fortsettelse av porteføljeteorien som ligger der. Og basisforan er rett og slett den rette linjen som vi får til her ute på langs, og gitt at vi har vekk disse her grønne linjene. Frem til land, og vanskelig underveis, fordi vi må frem gjennom en del funksjoner her, blant annet her. Igjen så er dette kun en appendix. Og resultatet er den enkle sammensetningen som vi kommer frem til der. Og vi legger merke til at det er variansformel til markedet som inngår der. Og det eneste funksjonen som omgjør A, som vi er ute etter, det har ingenting med varians å gjøre. Der står kovarians. Så hvordan du svinger? Du kan ha en ekstrem risiko. Du kan være så høy som du bare vil. Poenget mitt. Hvis kovariansen er negativ, så er du en god kandidat til markedsporteføljen. Så det har ingenting med din egen risiko å gjøre. Det er din samvariasjon med markedet som er vesentlig. Og da legger vi da fram til den der, ja. Og da legger dere merke til at jeg har i den øverste og nederste som er det samme. Og dere kan få lov til egentlig til å tenke på hvorfor det er det samme. Men dere ser at under bøkken, på den nummer to der, så ser dere at det er sigma i andre. Det er varians. På den første, så er det kun standardvik som står der.
Og hvis du da skriver ut kovariansen på den nederste linja, så vil du se at sigma m inngår i kovariansen. Og den blir strøket i første ledd, øverst oppe. Så dette her er to identiske uttrykk. Helt identiske. Og da kommer vi hit og bruker begrepet markedsavkastningslinjen, og vi legger merke til at det er kovariansen som står der, og det er variansen da til det markedet, fordi du får kovariansen med deg selv. Og hvis du får kovariansen med deg selv, så er det varians. Kovarians vil jo stort sett være det at du har varians med noe annet. Men det er ikke noen veien for å beregne kovarians med deg selv. Men da må du også være klar over det at den vil perfekt samvariere. Slik at det er en varians. Og den står der, og så hadde vi litt utledning av dette. Ekspanderer kovariansuttrykket. Da legger dere merke til at hvis jeg stryker nå det er to tallet der, og den der, så har jeg samme uttrykk. Noen som protesterer? Det bør ikke dere gjøre. Vi tar den vekk igjen, som gir oss et rimelig greit uttrykk, fordi vi kan da sette inn landet der, og det er premien for risiko. Risikopremien. Og da legger dere merke til at det var det der vi startet. På slide nummer 6 foran appendixen. Og da må jeg henvise 6 etter at vi begynte med kapitalverdimodell. Og da har jeg med meg et lite eksempel. Og da vil dere se at eneste jeg trenger for å få eksempel til å gå, det er ikke variansen til dette selskapet S. Det er nok med korrelasjon. Så vet jeg risikoen til selskapet. Så dette tilfellet her så har jeg bare satt inn tallene, brukt en av de første her oppe. Om jeg da har brukt den første eller andre her oppe, så tror jeg faktisk bare jeg har brukt. Jeg har tatt vekk den der. Så jeg har tatt vekk den der. Da vil du ikke se den der. Ok. Bare sett det rett inn. Avkastningskravet til selskap S er 21,2%. Jeg har også lagt merke til at vi tar med oss denne her 8% ganger 0,7, og det er 5,6%, og det er, kan du ikke fortolke. Og det er da dette selskap S et bidrag til risiko i porteføljen han inngår i markedsporteføljen. Så hvis du har nesten uendelig stor variant, standardavvik, bare at korrelasjon er negativ, eller til og med lik null, så forsvinner han. Hva står igjen da? Risikofri rente. Ha-hai. Så feil folk kan tenke om risiko. Nå vet dere bedre. Så vi går bare videre. Hva er det vi prøver å fortelle? Ja, det har jeg allerede sagt. Lav risiko, det er korrelasjon som er viktig, og så videre. Nytt eksempel. Risikofri rente 10%, premie på 2%. Selskap C og D. Kan vi ta med å bruke begrepet systematisk risiko for C? Hva er systematisk risiko? Jo, det er den risikoen som ikke kan diversifiseres bort.
Husker dere den som lå nederst i den diversifiseringsskjema jeg hadde? Så det samme navn for ikke diversifiserbar risiko, kaller vi systematisk risiko. Den er altså systematisk i forhold til noe. Hva for noe? Markedet. Markedet. Resten er bare støy. Totalt uinteressant. Hvor forsvinner støyen når du putter det inn i en portefølje? Den forsvinner. Forventningen til feiledd i enhver regresjon er null. Men det er jo en portefølje. Derfor systematisk som begrep. Så jeg vil si, og det er, legger dere merke til at det som bare har 8% standardavvik, her får en betydelig høyere risiko enn det som har 20% standardavvik. Så feil kan vi ta. Jeg har nesten. Jeg kom til den konklusjonen da, at dette her er liksom klue i det dere skal lære her når det gjelder risiko. For dette er ikke vanlig oppfatning. Det er ikke helt 100% forstått. Så tar jeg med meg forventet avkastning på C og D. Og det er ofte forventet avkastningene som da legges til grunn, som bare legges rett inn i det i den KVM-formelen som vi har. Og så legger dere merke til at det må være en eller annen fornuftig sammenheng mellom avkastning og risiko. Ser dere nå at hvis du ser på forventet avkastning på C, som har 18% avkastning, har også høyest standardavvik. Jo, jækla merkelig. Det må jo være slik at den som har høyest standardavvik har også høyest avkastning. Nei. Hvilken risiko? Hva var relevant risiko? Ja, det er systematisk risiko. Da får dere fram med en gang at det er C som har lavest avkastning fordi det er den lavest relevant risiko. Og det er D som har høyest relevant risiko og får høyest avkastning. Så da kan vi godt si det slik at dette er det kravet vi har til avkastning i en nådeanalyse. Så det er mye enklere få C å starte opp prosjektet med et kapitalavkastningskrav på 18% enn for D som har en avkastningskrav på 24%. Hvorfor? Jo, fordi korrelasjon er forskjellig. Korrelasjon med markedet. Og nå må dere tenke rett. Pass på hva jeg sa nå om relevant risiko. Altså, ikke knytt det mot standardavvik over hodet. Det er bare en ting som gjelder. Kovarians! For jeg må dere ha dere inn i en sånn porteføljetanke. Det er alle investorer er dem diversifiserte. Og du sitter med en portefølje. Så, hvor ligger det seg grunnlag for usystematisk risiko? Det har jeg sagt lite om her. Så først så sier jeg litt om bedriftsspesifikke faktorer som er usystematiske. Hvorfor er ikke ledelsen dyktighet så viktig her i systematisk risiko? Ja, fordi denne bedriften, enkeltbedriften i en stor portefølje, har liten påvirkning. Husk på at ledelsen skifter fra selskap til selskap. Andre ting som gjør det, markedsføring, forskning og utvikling, det er ikke så viktig. Men det blir nok sett på. Du kommer ikke utelukke det. Så dette kaller vi da det usystematiske. Og her er mer de systematiske faktorene. Og da legger dere merke til hva det er som er systematisk. Ja, det er
de markedsspesifikke faktorene. Og det er investeringsnivå. Forbruksnivå, så holder vi ofte gjennom bruttonasjonalprodukt. Renta. Helt klart gjennomgående i hele økonomien. Olje, spesielt for Norge. Og jeg vil også føye til valutakursbevegelser, fordi det har så stor innvirkning på eksportindustrien. Alt disse siste her er knyttet til markedet generelt sett, mens den til venstre er knyttet til enkeltbedrifter. Med andre ord, det som går til venstre faller vekk. Det vi jobber med sitter til høyre. Og da har vi en punkt på plass. Men legg meg også merke til at det er en par ting til som er viktig for enkeltbedrifter. Det er punkt 2 der nederst. Det er finansieringen din. Og grunnen er rett og slett at finansieringen din er avhengig av hvordan det gjennomsnittlige kapitalkostnaden er når du skal starte prosjektet. Så har du høy gjeld, så må dere merke dere at du vil ha høye rentekostnader. Dette er faste kostnader, og du vil ha høyere risiko. Da er det nevnt. Så tar jeg med meg fortolkningen. Jeg forenkler også. Slik at denne formen som vi hadde oppe i sted, den gjentar jeg her. Legg da merke til at jeg her kunne skrevet 2 tall, og så skrevet kovariansen der. Det er akkurat det samme. Men se hva jeg gjør nå. Nå gjør jeg sånn at jeg først går over og sier at både risikofri rente og avkastning i et generelt egenkapitalmarked skal vi kunne klare å finne i det norske markedet. Også på internasjonal basis. Det tror jeg ikke er noe stort problem. Men hva så med standardavviket til markedet, standardavviket til selskapet og korrelasjon? Ja, da må vi jobbe litt indirekte. Men før jeg gjør det, så tar jeg og omdefinerer lite grann disse uttrykkene. For å gjøre den indirekte estimeringen så enkel som mulig. Så det jeg gjør, det jeg tar og definerer det leddet her. Jeg tar den der med meg. Ja, sammen med den der. Og lage et eget uttrykk der, som jeg kaller beta. Ser du da at det som gjenstår her, det er den og den ganget med den betaen. Resten er vekk. Så det blir ekstremt enkelt. Og så legger vi merke til definisjonen av bettaen. Den er 2 ulike definisjoner på den. Den helt til venstre der, og så den ute til høyre. Ser du at i den første så inngår korrelasjon, mens i den siste så inngår kovariansen. Nå må dere merke dere hva jeg gir dere i en eksamensoppgave. Jeg behøver ikke gi dere kovariansen. Jeg kan gi dere korrelasjon. Og så standardavvikene. Da sliter du med å finne kovariansen. Men du vet at du klarer å finne løsningen da. For den står til venstre. For meg. For dere så står han sikkert til høyre. Så det er viktig at dere ser her. At jeg har 2 ulike definisjoner på beta. En med korrelasjon. Og en med kovarians. Nå ser dere også at på det siste når jeg bruker kovarians, så deler jeg med variansen.
for markedet. Mens den ute første der, som jeg har oppe, der bruker jeg kollasjon, og da må jeg ha standardavviket på begge to. Både på enkeltselskapet og for markedet. Og dermed så er jeg inne i sluttresultatet. Sluttresultatet er følgende. At avkastningskrav til et hvert selskap J, ERJ, det jeg består av følgende. Risiko for rente pluss en risikopremie pluss relevant risiko beta. Det blir jo ekstremt enkelt. Men hvordan skal jeg fortolke det og betaen? Jo, det er samme variasjon. Det er ikke noe verre enn det. Og da har vi sagt at det er indeksen på selskapsjobbs systematiske risiko relativt til markedsporteføljen. Med andre ord, dette her er relevant risiko. All annen risiko får du ikke kompensasjon for. Hvorfor? Jo, jeg forutsatt at dere er diversifisert. Selvfølgelig. En investor som ikke er diversifisert, han er bare en tulling. Han burde aldri vært investor. Han tar for høy risiko. Med andre ord, alle som starter sitt eget selskap og plutter hele sin egenkapital i det selskapet, han er en tulling. Noen som føler seg truffet? Jeg står her fremme, så det er bare kom frem til en slåskap. Ok. Spørsmål? Bare en ting til her. Dette her er ekstremt viktig. Investorer, nå husk på hva jeg begynte med. Jeg begynte med nytte. Investorer maksimerer sin nytte med basis i kun to parametre. Verdipapirets risikofrie forventning, RF. Og to. Dette. Kovarians. Ingenting med standardavvik å gjøre. Altså, hele risikoen ligger i kovariansen. Dermed. Den avkastningen kreves av en risikofylt investering. Hva som helst skal det skal være. Består altså av en pris for å utsette, og da har jeg også sagt en liten parentes fremskyndende. Det er alt etter hvor det står. Men la oss da se hva vi hadde i den første figuren i investeringskonsummodellen. Hva er det vi gjør? Vi har tatt på oss risiko. Du kan svelte i hel neste sesong. Du aner ikke! Fordi verden er full av risiko. Alt kan gå ad undas. Med andre ord, du foretrekker å spise nå, ikke sant? For du vet ikke om du får spise i morgen. Mannen kan falle ned og stenge hele Romsdalen. Det var ingen som visste hva jeg snakket om det. Ok. Så, konsum. Men faktisk, her også, det vesentlige. Så, RF, den risiko for renten for flytting av penger i tid, altså tidsverdi på penger, pluss en premie, som ganges med betaen. Og det er betaen en relevant risiko, altså den multiplikator på premien, som markerer.
indeks. Hvis du vil. Der var vi. Da er vi der. Jeg bare viser dere noen sånne småting. Slik at dere får en økt forståelse av det her. Og så sammenhenger med det vi har gjort så langt. Vi tar først den der. Husk på hva jeg har gjort da. Igjen så har jeg flyttet vekk kovariansen og bruker relevant risiko i stedet for. Vi bruker beta langs aksen nederst. Følg med på det. Og da er det ikke sigma lenger, heller ikke kovarians, men jeg bruker beta-en her. For beta-en er linjær med avkastningen. Ser dere det i formen? Og den helningen på den linjen der, ERM minus RF, det er premien. Det er her alle selskapene må ligge. Hvis de er i R. Nei, i M-ene. Husker dere? Jeg skal passe på den der. Sigma der, R der. Så trekkte jeg opp den der. Da fikk jeg M der. Alle selskaper må inn her, ikke sant? Det er KVM. Uansett hvor det er, må det inn der. Hvor finner det igjen han da? RF her også, som jeg har her, RF. Langs den linjen. Alle selskaper må ligge langs den linjen der, som vi kaller markedsavkastningslinjen, og skriver slik, RF pluss ERM minus RF ganger beta. Hva er det? Ja, det er kapitalverdimodellen. Men så, da er vi alle likevekt. Merker dere? Der. Hvis alle selskaper er der, eller langs den linjen der, ikke nødvendig å si ja, bare det er langs linjen, så er vi i likevekt. Her er vi ikke i likevekt. Hva er B? Er den overpriset? Eller underpriset? Må dere huske på hva jeg har langs aksene? Det er avkastning og relevant risiko. Så spør jeg dere. Er B over eller underpriset? Han må ned på linja. Eller utover. Så enten må han ned på linja eller ut på linja. Kom igjen med et forslag. Jeg vet at han ligger her oppe. Sånn som det der. Enten man er der, eller så er han ute her. Det skal ikke vi være trygge på. Er det en plass mellom det? Dette selskapet er underpriset. Men jeg har rett og slett for høy avkastning. Da er prisen for lav. Selvfølgelig. For da har han for lite å regne fra. Så han må opp i pris. Men C er stikk motsatt. Overpriset. Og må ned i verdi. Så her er analyseverktøyet for dere som vil investere. Sånn. Kjøp alltid selskaper som ligger over den køven her. Du må i hvert fall aldri kjøpe selskaper som ligger under den køven her. I tillegg
Husk på igjen, formannen står der oppe. Det er KVM vi snakker om. Så alle selskaper skal ha en forventet avkastning, relevant risiko langs smallinjen. Og da er vi likevekt, bare slik at det er klart for dere. Så alle må ned. Så husk på at det er sjelden å finne situasjoner, alt er likevekt. Så den bildet som dere ser her er kanskje mer det du ser, enn at vi har likevekt. Så. Men det vil være trykk. Det vil være trykk inn i den linjen. Og det holder for meg. Bare trykk er det. Dermed så må dere, hvis dere skal teste kappen, så må dere først snakke med meg, før dere tester. Ok? For det er noen viktige ting der, som jeg ikke går inn på her. Spesielt hvis du tror indeksen ligger inne i skyene. Da kan ting gå galt i den testen. Og den er nok generelt sett vanskelig å teste, modellen. Ok, jeg vil bare også vise kort til dere her. Jeg har et lite eksempel på sigma, varians, standardavvik og så videre, korrelasjon. Her har vi en beta på 1,4. Så husk på at jeg kan bare gi dere disse tre verdiene her. Og dere må finne beta. Alternativet er at jeg gir dere kovariansen og enten standardavviket eller variansen til markedet. Da også finner dere bettaen. Og dere må se det. Så her har vi bare å sette inn. Og så kommer vi bare å sette opp også forhold til hvordan vi skal justere for risiko. Husk på en ting. Det eneste som gjenkjenner jorden, altså, selskap jord, er altså bettaen. Ingenting annet. Alt annet er markedsverdier. Og jeg har sagt at RF skal vi klare å finne ut av. Og det er nok med å se på 3 måneders statsobligasjoner. Så vil dere finne ofte RF. Og ERM, det er bare å ta en historisk verdi av Oslo Børs. Over tid. Finn snittet på forventningen til markedet, hva den gir deg. Men det er bettaen som gjenstår. Hvordan finner jeg den? Først, følsomhet, tankegang, sånn som det her. Tenk gjennom hvordan situasjonen er. Vi antar at RF er uendret, og så er tolkningen her rimelig enkel. For da sier jeg, hvis vi får en beta som er større enn 1 for et selskap, så vil vi se at avkastningen vil bevege seg mer enn markedet. Så for eksempel Farstad, som har en beta på 1,3, han vil ofte ha en avkastning som er både høyere og lavere, så han vil jo slenge rundt forventningen i markedet, men ofte mer og mindre. Når jeg sier mer, så må du også tenke absolutte tall her. Så når markedet faller, så faller Farstad mer enn markedet. Når markedet går opp, så vil det også være en tendens til at Farstad går mer opp enn markedet. Så Farstad er et godt eksempel på en selskap med høy relevant risiko. Jeg vil også ta med meg sånne selskap som Ekornes, som lokale bedrifter, mens den siste tilfellet, eller den nummer 2 da, mindre enn 1, da vil han faktisk variere mindre. Hvilke selskaper er det? Ja, det vil ofte være selskaper, tilsvarende som har noe med, ja, Orkla for eksempel, mat. Hvor jeg skal plassere Maritim og denne her Cermaq og disse her laksebedriftene i Norge, det er heller litt vanskelig. Men gå inn og se litt på bettaen i forhold til Dagens Næringsliv for eksempel, og så sjekke. Men har du for eksempel vanlige som matbedrifter, som du vet folk bruker pengene på mer eller mindre uansett,
Hva om det er gode eller dårlige tider? Ja, da har du en better mindre enn en. Men det er en ting folk kutter. De kjøper i hvert fall ikke møbler i dårlige tider. Dessutom vil du ofte se at Mekones svinger med. Så har du noen som gikker rundt igjen, og det svinger med markedet. Helt sånn. Uten at vi kan si om det er mer eller mindre. Ok. Så er det noe med vekten her. Husk på at Statoil er en ekstremt vekt på Oslo Børs. Så Statoil må ikke dere måle med Oslo Børs. På grunn av vekten. Kanskje Statoil veier så mye som 25% av hele totalindeksen. Så vil den ligge per definisjon. På grunn av vekten sin, nær 1. Men det blir feil, altså. Så hvis du skal sammenligne Statoil, så er det mye bedre gå til New York, der han er listet. Og så se hvordan den svinger der, i forhold til markedet. Det er langt bedre. Jeg vil tro også det gjelder Telenor. Pass på vektingene, hvor tungere det blir inni en sånn indeks. Så gjerne et lite eksempel. Friskefri rente, og vi har en T-bedrift her på 1,5. Så kan dere rett og slett bare studere disse tallene. Se hva som skjer med forventet risikopremie på 9%. Stiger med 2% fra 16% til 18%. Fordi risikopremien er 2. Forventet risikopremie er 9, egentlig. Så egentlig så er det bare å fortsette å kjøre den analysen her. EAP, tenk gjennom premien på, på 6-10% ganger 1,5. Det er 9% som blir totalt sett relevant for denne selskapet her. Her blir avkastningskravet neste eksempel, som er 12%. Her får du da en 22%. Og siste momentet mitt, det er at det du kan gjøre, at hvis du vil sette sammen en portefølje, og det er litt viktig at dere ser, en veldig viktig definisjon, at beta er et veid snitt av selskapet som inngår i porteføljen. Så hvis jeg oppgir for eksempel til dere en portefølje bestående av 5 aksjer, sammen med betaen, så eneste dere trenger å vite det er vekten, så har dere betaen for porteføljen også. Og vekten her i dette tilfellet er jo da denne AI-en. Dette får ikke dere til med standardavvik og varians og alt mulig. Det eneste inn dere kan gjøre det med, det er betaen som forventningen. Så beta og avkastning, eller avkastninger i portefølje, er faktisk veldig enkle å jobbe med. Fordi det er bare veidesnitt. Så igjen, tar jeg med et lite eksempel her på andel. Som jeg sa på vekting av betaen. Der har du det. Med andre ord, en oppgave der dere skal se på forventet avkastning og risiko i en sånn portefølje der dere får oppgitt andeler og beta og avkastninger, den løser dere i løpet av 5 minutter. Kanskje dere får en halv time på det. Det vil jo være veldig greit for dere å jobbe med. Her ser dere hvordan jeg har gjennomført en uttrekning av en beta-verdi. Så det jeg ofte har da, i dette tilfellet så har jeg Norsk Hydro sine avkastninger og en lang tidsperiode ned over her. La oss si fra 82 til 94, så har jeg sammen med totalindeksen. Og den kaller jeg RI, og den kaller jeg RM. Også ned over her. Og det kan godt være på dag, sortert altså. Hva er da disse rosa plotter?
Jo, legg merke til hva jeg har på aksene. Jeg har trekt ut selvfølgelig risikofri rente, slik at forventningen på både RM og RI er null. Eller, i alle fall, uten risiko. Den er ikke null, men er uten risikokomponent. Og disse krysser her, som dette her med utgjør, eller firkantene, det er rett og slett daglige observasjoner av avkostninger mellom hydro og totalindeks. Så det er masse plott. Hva er den svarte linjen? Ja. Yes! Takk. Ser du linjen som står oppe i venstre hjørne? Det er regresjonsligningen. Det er nok med å høyreklikke på Excel. Høyreklikk på alle disse punktene. Og så trekk en trendlinje. Når dere får opp den høyreklikket, så klikk av på at du vil ha ligningen ut i diagrammet. Der står han. Hva er beta? Jo, det er forhold til X. 1,14. Så det å finne beta, det er helt kurant. Der har jeg avkastningsserien fra 83.09.01 til 94.01.31. Altså cirka 12 år, 11 år. Hva er da disse kryssene som jeg fikk opp? Jeg skal gå opp igjen først. Så det første krysset det er mellom den og den. Når du har RM nede på aksen, så har du, det er horisontale, så har du den på den vertikale. Kryss! Hvert kryss. Så kan jeg ta vekk den der. Høyre klikker. Add trend line. Jeg får opp en ny sak. Velg en linjærmodell som er default. Kryss av på at display equation on chart. Jeg gjorde dette i løpet av 5 sekunder. Så har jeg bedt deg. For det som er litt mer, jeg ikke liker sånn grafikk og sånne ting, det er sånne, det er mange som misliker både Excel og alt mulig sånne ting. Men, du kan også kjøre en helt vanlig regresjon. Outputen ser sånn ut. Hvor finner jeg 1.14.16 her? Jo, det er mot totalindeksen. Han står der. Beta. Så hva tolker dere med en beta på 1.14? Jo, han svinger litt mer enn markedet. Fordi han er litt større enn 1. Klokka. Spørsmål? A break.